Da vi kort inne her fra våre lokaler i Pilestredet for å si tusen takk så langt. Det er over 100 stykker som har vært med å bidra på spleisen, som er helt fantastisk. Ja, ikke sant? Det er veldig bra. Hva gjør vi videre nå? Hva gjør vi videre? Hei! Ja, hei! Halvor! Ja. Halvor Nordhør. Biskop i Den norske kirke. Ja, nå er jeg pensjonist. Jeg var biskop i Børgen inntil for et år siden. Og dere jobber med konvertitter. Ja. Det synes jeg er en kjempeviktig sak. Jeg engasjerte meg i den saken når jeg var biskop også, og mener jo at for det første at vi kristne har et engasjement for våre trossøsken som sitter i en sånn klemme, det mener jeg helt selvfølgelig og grunnleggende. Og for det andre så må vi altså appellere til myndighetene våre om å ta inn hvor alvorlig situasjonen er for kristne i Iran, og la de som nå har en retur hengende over hodet sitt som en mulighet, at de får lov til å bli. Og at man virkelig tror på den fortellingen som du forteller, og som jo mange andre kan også bevitne, at det dreier seg om konvertitter med din kristne tro. Og det er det vi holder på med, rett og slett, i denne serien. Å prøve å vise noen av de dilemmaene som disse konvertittene står overfor oss. Det er faktisk rettssaker og hva kan folk bidra med, tenker du, i denne spesielle saken? Ja, man kan jo bli med på denne spleisen da, og så kan man jo be for de forfulgte, og for de som er konvertitter og som da er i fare for å bli returnert. Så vi må bearbeide opinionen, og vi må støtte de som er her, og vi må be for dem. Det var en veldig klar oppfordring, så altså tusen takk til dere som allerede har gitt, og dere andre har mulighet fortsatt til å bli på spleisen, eller dele den sånn at flere har mulighet til å bidra. Så skjønner jeg at denne spleisen må jeg bli inn på, men hvor finner jeg den? Hvis du går inn på spleis.no og søker konvertittene, eller skriver spleis.no/konvertittene, så finner du den. Så takk for spørsmålet. Da gjør jeg det.